Det ikke noe sånn at jeg jobber til fire, og så finner jeg på noe annet gøy. For det gøye, der jeg allerede. Jeg har diagnosert ADHD, og det jeg egentlig jæklig fornøyd med. Halla. Halla. Diplom med en gang. Hva som skjer her midt på Frogner? Du pusser opp, har vi hørt rykter om, og renoverer. Og ja, det liksom ikke bare elektriker. Jeg jo mer håndverker nesten enn elektriker. Så vi kan ta en tur inn og se. Vi gjør det. Dette er jo en leilighet som jeg har kjøpt. Usett selvfølgelig. Spontant og fint. Jeg har diagnosert ADHD, og det er jeg egentlig jæklig fornøyd med. Jeg føler det er en gave at man får brukt energien. Jeg hadde problemer med det på skolen, og det måtte være rolig. Men nå kan jeg bruke energien så mye jeg vil. Det er det som er greit, at det er første år, vet du. Bare hiver inn her. Her er vi Tor i dag. Hallo. På diploma. Ja. Kan ikke jeg henge her da? Jeg er veldig stolt av det her. Mm. Fordi at det er så viktig å dra frem håndverkerfaget. Mats er jo en veldig impulsiv mann da. Så med en gang han tenker på å kjøpe et eller annet, så er det vel ikke mange timene mellom tanken er der til produktet er i hånda. Nei, så jeg startet da jeg var 20 da, flyttet hjemmefra da jeg var 17. Så kjøpte jeg første leiligheten da jeg var ferdig som lærling. Jeg hadde råd til en leilighet på, som kostet 800 000. Så helt jævlig ut. Kjøp inn noe verktøy, begynne da. Jeg har ventet litt på når du skal spørre hva hobby er. Fordi at det er opppussing, det er det jeg liker å gjøre. Så liksom, det er ikke noe sånn at jeg jobber til fire, og så finner jeg på noe annet gøy. For det gøye, der er jeg allerede. Sånn vet du. Da bare vil trekke litt strøm først. Mats er den kanskje mest kreative håndverkeren jeg kjenner, tenker jeg. Han ser ting ingen andre ser, og gir den ekstra servicen da, til andre. Som kanskje ikke alle andre gjør. Her skal det være dusj, og så blir det hylle inni her med lys, LED-stripe. Det har vel blitt, jeg har pusset opp 9 forskjellige prosjekter nå, så i tillegg til å være elektriker på jobb, så det er noen timer. Fem hyggelige presenteres av Elko og Elproffen. Instagram eller Snapchat? Nei, det må bli Instagram. De har rundet nesten 60 000 følgere der nå, og jeg bare elsker å kunne inspirere flest mulig. Elektriker eller snekker? Jeg liker veldig godt snekkeryrket, men elektriker, det får du mest ut av. Eventyrlig opppussing eller web-tv-serien Norges hyggeligste håndverker? Jeg er jo elektriker til eventyrlig opppussing, men det er jo flere ganger i året. Norges hyggeligste er bare en gang i året, så det må bli Norges hyggeligste. Smoothie eller milkshake? Hadde du spurt meg for en uke siden, så hadde jeg sagt milkshake. Men jeg skal gå ned noen kilo, så da er det bare smoothie. All the way. Filmteam med på jobb, eller lærling med på jobb? På elektrikerjobben så har jeg hatt med mye lærlinger, og jeg digger å ha det med fordi jeg er så engasjert og vil lære. Men jeg tenker jo at du skal få lov til å prøve deg, så får vi liksom kombinert filmteam og lærling. Jeg har en liten jobb til deg borti her. Vi må se hvordan det går, da. Ja. Hjelp. Nå skal vi feste de plankene her i betongen. Og det er litt grisete. Du kan ikke ha på deg... Altså, nå er du er en urban fyr, men du må få på deg noen arbeidsklær. Ja. Og se der, ja. Nå snakker vi. Ta plass. Takk. Midt på her. Midt på der. Jeg kan sette inn pluggen først. Ja. Der, ja. Woohoo! Bra. Ja, men da er neste Instagram-profil. David pusser opp, er det ikke det? Klar, jeg. Enig i deg. Vi er her først og fremst for å bli kjent med deg og høre hvordan... Hva du synes om at du er finalist i Norges hyggeligste håndverk 2021, hva betyr det for deg, Mats? Nei, det betyr jo alt. Altså, det er jo noe med at jeg har vært hos kunder, de har vært fornøyde. Men de har vært så fornøyde at de går inn og skriver en nominasjon, stemmer. Det Norges hyggeligste gjør nå, det gjør at det blir flere håndverkere. Og jeg skal i hvert fall gjøre alt jeg kan for å fremme det, altså.